Kveldens gjest er en av få som har fått bo i statsministerboligen. Og nå kommer hun rett fra maktens korridorer som partileder i Høyre til sin hjemby Bergen. Velkommen til Live fra Bergen, Erna Solberg. Hyggelig å være her. Du er vel like glad i Bergen som det vi er? Absolutt, og det er jo alltid sånn at jeg synes det er deilig å komme hjem. Nå bor jeg ikke midt i byen lenger, for det gjorde jeg lenge, og så bodde jeg oppe på Sandvikssiden og sånn. Og da hendte det ofte at hvis jeg gikk liksom opp og så stod det bare og så på byen nedover og sånn. Fikk sånn følelse, jeg husker jeg bodde noen år i Oslo og så flyttet tilbake inn. Da følte jeg ganske mye på det. Nå bor jeg ute i Fana, og da får du ikke helt den samme følelsen. Men det er fint med den der Bergens spørsmålstein da. På flest av dem. Jeg tenkte at de burde hatt utropstegn. Ja, ja, det er helt sant. De kjenner hva by vi kommer til. Ja, det er helt sant. Vi må snakke om Ukraina. Mm. Og det å se disse bildene av hundretusentals av mennesker som rømmer Ukraina og flykter til andre land i Europa. Hva tenker du om det du ser? Altså for det første er det forferdelig å oppleve at vi har krig, en regulær krig på europeisk jord. Altså at Putins, jeg vet ikke om jeg kaller det galskap, men altså at aggresjonen, at hele dette forvrengte samfunns- og verdensbildet han har, mener at det er legitimt for han å invadere et naboland. Og så gjør de jo det på en måte som bryter alle regler for krigføring. Det er helt åpenbart at en del av de bildene vi ser hvor boligblokker, sykehus har vært målet for missiler og bomber. Altså det er å treffe sivile mål i en krigssituasjon, og det er åpenbart brudd på liksom krigens lov og rett. I den grad du kan kalle krig noe lov og rett i krig, men det er jo det. Og det er forferdelig også. Det er klart, forferdelig vondt med alle de som flykter. Jeg synes nesten det er vanskeligst å tenke på de som står igjen i noen av disse okkuperte stedene. Og så de som flykter nå, kommer jo mange med ganske traumatiske opplevelser. Og så er det flott å se det arbeidet og engasjementet som er i Polen, som er i Ungarn, som er i Romania og i Moldova. Så er det viktig at vi gjør vår jobb i forhold til dette. Ja. Og hvordan tenker du at Norge best kan håndtere denne strømmen av mennesker som er på vei? Jeg tenker vi må gjøre to ting. Jeg tenker vi må gi bidrag til de områdene og stedene hvor det nå kommer mange flyktninger. For mange har jo ikke lyst til å flykte så veldig langt. De håper jo at det skal bli raskt ferdig. Men det er også en del, det kommer mange barn, det kommer mange kvinner og barn i sårbare situasjoner. Vi ser jo, de største tallene er jo i Polen, men et land som Moldova for eksempel, som er veldig økonomisk sårbart, som har fått flere hundre tusen flyktninger. Heldigvis har overført mange av de til Romania nå. Men vi vet også at det er et område med mye menneskelig trafficking og annet. Så det er farlige situasjoner. Så vi bør hjelpe disse stedene med at det blir der hvor man trenger hjelp til liksom systemene, hjelp til å håndtere folk på grensen. Og så må vi kunne ta imot flere i Norge. Vi tror at vi må jobbe for, altså vi må lage noen scenarier på hva vi trenger, og de scenariene bør vi tenke også liksom i worst case scenario, sånn 100 000, ikke umulig å tenke seg at i worst case, hvis dette virkelig pågår over lang tid, at kanskje også Norge må bidra med. Vi må huske at det nå er passert, altså 3, nærmest 4 millioner som har flyktet, og det er fortsatt mange som er internt fordrevne i Ukraina. Ja, det er mange skjebner. Mange skjebner, og det er mye, forløpig er det mye kvinner og barn, men det kommer til å komme en del etter hvert som dette utvikler seg, så vil det komme sårete, det kommer til å trengs medisinsk utstyr, hjelp til sykehusene langs grensen. Så det er masse sånne ting som vi skal kunne bidra med. Du satt som statsminister i to perioder, og hvordan er livet nå når du bare er partileder? Det er jo veldig annerledes, altså det er et par ting som forandrer seg fort, vet du. Det ene er jo at det er noen som kjører deg hvor du skal, og at det hele tiden er noen politifolk som går bak deg, og at du hele tiden liksom har et sånt støtteapparat nå. Så det er både deilig og selvfølgelig litt irriterende. Det er jo fint av og til og liksom at noen har organisert alt, og at du kommer til rett tid og har planlagt tidsreisen for deg, men det er jo en frihet i det. En frihet som man kanskje ikke setter
som man ikke setter så mye pris på å tenke over før man har vært i en situasjon at du alltid har noen som følger deg, uansett hvor du er. Og så er det jo litt annerledes å lede partiet på Stortinget i opposisjon. Jeg har jo vært i opposisjon før, og jeg føler jo at vi har tilpasset oss godt i Høyre, at vi jobber med vår alternative politikk og støtter regjeringen der det er naturlig å gjøre det, og har alternativ politikk på de områdene hvor det er naturlig å gjøre det. Så jeg har jo vært spesielle måneder med både pandemi, høye strømpriser og nå Ukraina, så har kanskje gjort det litt sånn at en del vanlige politiske debatter har forsvunnet litt. Ja. Trives du i opposisjon? Jeg klør i fingrene innimellom for å kunne gjøre noe, altså for faktisk å ha beslutningen og tenker at herregud, hvorfor gjør det ikke det? Og det er ikke nødvendigvis sånn store politiske skillelinjer, men det er ting som du liksom føler at det er helt naturlig at man vil gjort, og tenker at det gjør det ikke. Skal de gjøre det på en annen måte, eller er det ingen som forteller dem at vi faktisk hadde en god struktur for dette? Sånn, det vet du ikke, og det alle må jo prøve seg. Men, så jeg klør jo litt i fingrene for det, men jeg... altså, det jeg synes er vanskelig med opposisjonsrollen, det er jo å passe på liksom å at man skal både være konstruktiv, for det mener jeg at vi skal være flinkere til enn det opposisjonen var når vi satt i regjering, konstruktiv på de sakene hvor vi bare bør være enige og klare å løfte Norge fremover, og når det akkurat nå er litt lite rom for de sakene hvor du kan vise de mer ideologiske og politiske skillelinjene, så er det jo, synes jeg, den vanskelige tingen er liksom å at hver gang du forsøker å si at vi har en idé om hvordan dette kan gjøres, så er det noen som vil liksom lage det som kritiserer regjeringen for. Og det er ikke nødvendigvis det, det er bare at du leverer en god idé, og kanskje viser hva vi ville gjort. Ja. Og enten du vil eller ei, så kommer du til å bli husket som den statsministeren som stengte landet, og den som tok dette landet stødig gjennom en pandemi. Mm. Lever du godt med det? Ja, det gjør jeg. Jeg lever godt med resultatene av pandemien i Norge. Det er mange ting vi har lært hvor vi... Sånn, altså det er jo fantastisk med etterpåklokskap. Den blir jo så eksakt. Men det er viktig med å si at... som vi også sa 12. mars, vi vet lite. Stor grad av usikkerhet. Vi kommer til å gjøre feil, og vi skal på beste vi kan gjøre er å rette opp feilene når vi gjør feil. Altså sånn, men jeg tror også vi har gjort mye riktig, for å være helt ærlig. Jeg tror vi gjorde veldig mye riktig i timingen på når vi stengte, i mange av de tingene vi gjorde. Det kan der og da se ut som det er vanskelig, og at det er feil prioriteringer, men summen er jo at vi hadde veldig få som døde, særlig i den første fasen. Og så er det jo sånn at når de eldste lever litt lenger, så dør det litt flere av de nå. Men det er jo naturlig. Det er jo livets gang. Og så har vi faktisk også kommet ganske styrket ut av det økonomisk. I motsetning og på en bedre måte enn veldig mange andre land har gjort. Og vi har jo den velsignelsen i Norge at vi har et oljefond som da vi trekker på i vanskelige tider og bruker mer oljepenger. Ikke ender opp med en voldsom stor gjeld som mange andre land gjør, som må spare inn for å betale på den gjelden av penger de har lånt. Så det er jo en styrke for Norge, at vi da ikke liksom må stramme til. Men det er mange små og store ting som er vanskelig, pandemien. Ja, hva hvis du skal trekke frem en ting, hva er det vanskelig? Nå når vi har feiret, eller markert, at det var 2 år siden nedstengningen, så har jeg jo sagt at altså, det er en del ting vi har lært på veien om hvordan vi kan drive skoler, og at de minste barna kunne vært i barnehage og på skole med rødt nivå og egne kohorter og litt mindre åpningstid. Sånn som vi begynte igjen når vi åpnet, det har vi lært at det går an, og det kan vi bruke, for det er mye vanskeligere for de å være hjemme og ikke være vanskeligere for foreldrene deres også. Men det jeg tenker at vi... særlig de eldre som fikk litt lengre liv. Men innholdet i det livet var kanskje ikke sånn at det var verdt prisen. Og det er jo sånn hvis du... når vi hadde så lite mulighet til besøk av familie, venner, nære slektinger i sluttfasen, altså man fikk liksom en kvoteordning og inn og levd, men man fikk såpass lite omgang i sluttfasen, så er det kanskje ikke så stor glede i de 2-3
månedene ekstra. I gangene på Stortinget så treffer du både rivaler og kolleger. Hva slags forhold har du til Jonas Gahr Støre? Jeg har et godt forhold til Jonas Gahr Støre. Det er klart vi leder hvert vårt politisk parti, og vi er da konkurrenter. Og vi, men jeg respekterer Jonas Gahr Støre. Han er en dyktig politiker. En dyktig, altså, sant, han var en populær utenriksminister, reflektert person. Sant, jeg er jo uenig i politikken til Arbeiderpartiet. Men det har jo ingenting med personen å gjøre. Ja. Mange av oss som er kristne, vi ble opptatt av kulturstøttesaken i Klepp kommune. Mm. Og kommunestyret vedtok, for de som kanskje ikke husker det, før jul, at utøvelsen av konservativ kristendom, den fikk ikke kulturstøtte på dette bedehuset på Klepp. Og bedehuset ønsket å bli stående for tradisjonelle kjønns- og familieordninger. Hva tanker gjør du deg om hele den saken? Ja, altså jeg husker jo ikke detaljene jeg like godt som dere gjør, sånn på selve saken og innholdet. Og det er opp til hver kommune å bestemme hvilke regler du har for støtte. Men jeg er veldig opptatt av likebehandling i disse sammenhengene. Og at når vi har religionsfrihet, så må det også slå ut i at vi ikke forsøker å strømlinjeforme religionenes innhold eller hvordan det praktiseres. Jeg kan være uenig i den typen livssyn. Jeg mener at man skal være åpen, aksepterende, og jeg mener vi er kommet så langt i vårt samfunn at homofilt samliv er helt greit, helt fint. Kjærligheten er det viktigste. Kjærligheten til barna sine. Men jeg mener at vi må tåle at det er folk som mener å gjøre noe annet og bruke sånne straffemekanismer, så lenge det ikke går over den grensen at det på en måte blir diskriminerende hatsk mot andre. Sant? Det er en viktig greie at du må passe på. Altså sånn, og det er det ingenting i den saken som tilsier at det var. Nei. Men at man kan ha et aktivitet og i den både vise sitt opprinnelige, altså sitt syn på familien, og at man kan si at det er de som får være medlemmer av et trossamfunn. Det tror jeg man må ha aksept for innenfor religionsfriheten i Norge. Tror du vi som ønsker å forkynne Bibelens ståsted rundt dette med kjønn og ekteskap, kan få begrensninger fra staten i fremtiden? I hvert fall ikke hvis vi skal lede den, for vi mener jo at det skal være Altså, jeg mener at jeg vil forsøke å overbevise deg i min dialog om at jeg mener at du tolker Bibelen feil, og at det er lite inkluderende i forhold til hvordan samlivet er. Jeg skjønner beskyttelsen i gamle dager, jeg skjønner det, men Bibelen må også tolkes i et kulturperspektiv. Men jeg mener likevel at vi ikke skal drive med sånne straffesanksjoner i form av å ta fra pengestøtte eller annet, så lenge man ikke driver med aktivitet som er skadelig for andre. Og det er jo for eksempel konverteringsterapi, sant? Altså, som kan være skadelig for de som blir utsatt for det. Så, men at man må respektere at folk har en annen tro, og derfor tro på andre samfunnsnormer, tro på og tolker Bibelen på en annen måte, det tror jeg vi skal ha aksept for. Og det mener jeg mener vi går for langt i. Vi bruker offentlige midler som en sånn meningspoliti, på en måte som ikke er riktig. Da. Ja, og det blir jo på en måte kanskje en slags straffeordning når bedehuset som samler i bygden, sant, samler masse ungdommer en fredagskveld og holder de på en måte under rus og holder de under andre ting, at de ikke skal få statsstøtte. Det er jo på en måte kanskje en slags straffeordning. Dette var vel en kommunal støtte da, altså kommunen. Og det er litt avhengig av, hvis kommunen gir til et tilsvarende tiltak som ikke har det, så er det sånn. Men ikke sikkert, men hvis kommunen ikke gir penger til den type samlinger i det hele tatt, så er det jo ikke det, sant? Altså, det må man jo bare se, men kommunen må drive likebehandling. Ja. Hva plass ønsker du at Bibelen skal ha i landet vårt i fremtiden? Altså, jeg er veldig opptatt av at vår kristne kulturarv må vi ha kunnskap til, kjennskap til. Så er vi et samfunn med flere, altså med mange med ulike religioner, og vi har mange som ikke tror på noe, sant, i vårt samfunn. Så jeg tror selve, altså,
aksept, men altså jeg tror liksom det er noe som er farlig med vårt samfunn. Farlig, kanskje feil ord å si, bruke sånn. Men noe som på en måte forundrer meg, liksom er den mangelen på forståelse av at folk som tror, uansett tro, så er det så viktig for dem, at det er en viktig del av livet deres i vårt samfunn, og det må vi ha med oss. Sant? Men ellers så mener jeg det er veldig viktig at vi har kunnskap om, forståelse for, lærer av den historien vi har. Du kan ikke forstå norsk historie uten liksom å forstå den kristne påvirkningen av vårt samfunn. Man kan ikke forstå utviklingen av vårt samfunn uten å forstå Luthers betydning, for eksempel. Både hvilken revolusjon det var i forhold til demokratiseringen, sant? av kunnskap, kompetanse, og hvor mange av referansene i vårt samfunn som dreier seg om ting vi har fra. Jeg er jo veldig glad i noen sånne begreper som særlig tilgivelse, som jeg av og til blir spurt om å velge ord i noen kristelige sammenhenger, så har jeg sagt. For jeg mener jo at tilgivelse er det som på en måte beveger samfunnet fremover. At vi kan legge ting bak oss, bli ferdig med konflikter, komme videre i en urolig verden. Så er faktisk det å tilgi også dine fiender. Ikke leve i Gamle Testamentet og syndenes, altså arvesynden, og huske fra generasjon til generasjon, men komme videre. Mange samfunn som ikke har den samme fokuset, kommer ikke videre fra gamle vanskelige tider, om det er krigssituasjoner, diskriminering, altså vanskelig. Sånn. Og det som er viktig å snakke om, at disse begrepene dreier seg om et menneskesyn. Det menneskesynet har også en opprinnelse i en religion. Det er en viktig del av, vi har godt snakket om humanismen som en del av dette også generelt, men humanismen har også et utgangspunkt egentlig i en religiøs tankegang, som ikke finnes bare i kristendommen, men som er viktig i kristendommen, og i vår kulturkrets er det viktigste. Ja. Og når du tenker på barn og barnebarn og oldebarn og etter hvert, sant, som kommer etter deg, betyr det noe for deg at de får høre om Bibelen og høre om Gud? Da? Ja, jeg mener at det er viktig. Altså, jeg mener at altså, mine barn, min sønn gikk i barnehage i menigheten der vi bodde i Oslo, og han synes han har fått nok, men det er altså sånn, han fikk tok unna, men altså, jeg synes det at kirken, at det er et naturlig sted å kunne gå, et naturlig sted å ha fritidsaktiviteter, et naturlig sted å kunne tro og tvile i, og det tror jeg er viktig, liksom, altså, tror det er viktig for folk å tenke at det å være i, for eksempel kirken, dreier seg også om å akseptere at du kan gå der selv om du tviler, sant? At du er søkende, at du ikke alltid er overbevist om at det finnes én Gud, sant? Eller at akkurat det som tolkes inn i Bibelen er det riktige, sant? For vi kanskje har en uenighet om det. Ja. Har det noen gang vært viktig for deg, sånn personlig, å være i en kirke? Ja, altså jeg mener mye trøst, og jeg er gammel KFK-speiderleder, sant? Så jeg har holdt både andakter og annet. Så for meg er det et rom for refleksjon, det er et rom for et sted. Så har jo jeg et syn på religion som dreier seg om at, altså på kristendom, at jeg tror at det er vår kulturs formidling av noe som er evig, altså noe jeg er religiøs, så jeg sier. Men jeg er nok litt sånn, jeg er ikke helt sikker på om det er akkurat den guden fortalt gjennom den historien som er den eneste sanne gud, da. Men at det er vår kulturs fortelling om guddommelighet. Ja. Utforsker du disse tingene? Tenker du på det? Ja, jeg tenker på det av og til. Men jeg har vært gjennom perioder i livet mitt, for jeg har tenkt mer på det. Og liksom for det. Jeg var jo da som sagt aktiv KFK-speiderleder, og så og så gikk jeg jo over til å bli mer politisk aktiv, og du er mer søkende kanskje i ungdom og sånt, men jeg har jo reflektert over disse tingene, liksom. Jeg har et aktivt reflektert syn på at for jeg holdt på å melde meg ut av den norske statskirken på et tidspunkt, og så bestemte jeg for å bli i stedet for, og det var jo et aktivt standpunkt for det jeg tenkte igjennom, liksom, at jeg faktisk tror på noe, men om det er, selv om jeg ikke nødvendigvis alltid tror på den norske kirkes den gangen fortolkning. Mm. Når du tenker på livet ditt bakover og fremover gjerne også, har du noen forbilder som du ser etter? Er det noe, ser du opp til noen?
Altså jeg ser jo opp til mange, altså forbilder pleier å si at jeg har ikke ett forbilde eller sånn. Det blir ofte så rart, for da blir det hver gang de som nevnte, ja, det er viktige forbilder. For alle har sine gode og dårlige sider. Men det er jo mange, altså jeg tenker alle de kvinnelige politikerne som har vært før meg, de har jo bandt vei for at vi får lov å være kvinnelige politikere i dag på litt andre premisser enn første generasjon, så ofte måtte det bli sånn, jeg vil ikke si minimenn, men de måtte liksom tilpasse seg en mye strammere norm for hvordan du kunne være politiker enn det de er i dag. Fordi de brøt de første barrierene. Men så er jo de jeg ofte beundrer mest, det er jo de som tør å gjøre noe helt annet med livet sitt, som brenner for en sak, og som liksom bruker et helt liv på å jobbe med den saken, og har et engasjement. Og en, sant? Jeg har alltid beundret de liksom for det. Sant? Dedikasjon, viljen og kanskje forsakelsen de har av en del ting som vi andre ville hatt med oss i livet. Ja. Og helt kort, hvordan skal du komme tilbake i statsministerstolen? Nei, det viktige er jo å snakke om hvor vi vil med vårt samfunn fremover. Hva som er de viktigste verdiene. Hvordan vi bidrar til valgfrihet, hvordan vi bidrar til at folk får lov å mestre livene sine best mulig, at vi aksepterer forskjellene i vårt samfunn, men også hvordan vi bygger et økonomisk og natur, altså miljømessig grunnlag for måten Norge skal klare velferdsutfordringene sine fremover. Ja. Og der er det jo masse sånne store, alt fra skolepolitikk til hvordan vi skal sørge for en aktiv og bedre eldre alderdom, og ha kår forsvarspolitikk som i disse dager jo blir det. Så det er jo kampen om de beste løsningene på svarene til folk, og den riktigste retningen for Norge som nasjon fremover. Ja. Bibelen snakker om at vi skal be for konger og de ledende stillinger. Og det er nok mange av seerne som ber for deg, daglig også. Hva tenker du om det? Jeg tenker at det er veldig fint. Jeg synes det er fint altså, at folk ber for deg, at de på den måten bruker sin positive kraft til å gi deg mer styrke. Og det tenker jeg at det føler jeg meg bæret over. Ja. Erna Solberg, tusen takk for at du kom til live fra Bergen. Hyggelig.